Ned fra himmelen har 20 år gamle Andreas falt ned. Det har i og for seg også kompisen Halvar gjort, men han kommer vi tilbake til. Andreas møter veldig godt forberedt i kveld, men aner ikke hva vi har forberedt. Jeg heter Andreas, er 20 år og kommer fra Sandnes. Nå for tida så er jeg stipendiat på Voss Folkehøgskole, så i år så er jeg andreårselev på linja idrett og friluftsliv. En av mine store lidenskaper her i livet er kommunikasjon og spesielt kroppsspråk. Så jeg har lest mange, mange bøker, brukt mye tid og sett dokumentarer, filmer, hatt personlig coach for å lære mer om kroppsspråk. Hallo! Hei! Nora! Andreas! Hyggelig å hilse på deg. Kjekt. I like måte. Gøy. Jeg forstår at du kjenner Kaja. Ja, det er. Oi, så gøy, ja. Ja, vi er gode venner. Ok. Fra folkeskole, for seg? Ja, fra Hønefoss. Ok. Vi gikk på danselinje sammen. Gøy. Ja, spennende. Første inntrykk er jo veldig, veldig viktig. Da gjelder det å stå strak i ryggen, ha god øyekontakt. Når du hilser spesielt, ha et godt håndtrykk. Ellers under daten, så selvfølgelig gestikulering, vise håndflater. Det er et tegn på ærlighet. Jeg fikk gjerne å sitte med eller Kaja og settes litt. Ja. Ja, du har snakket med Kaja? Tenk det. Du må ikke si det, du må jo bare fortsette på at du er en mind reader. Ja, du, selvfølgelig. Ja. Du, selvfølgelig ja. Lener meg, ja. Jeg kunne føle på det. Ja, oh my god, de jukser jo. Ja. Bare ta dem til bordet. Dette er kjempebra. Ja, så bra. Bli med meg. Tusen takk. Hva er det du gjør da? Jobber du? Går på skole? Det som er gøy er at begge vi tok opp på folkehøyskole sammen. Det er dritfett. Hvor er det du gikk? Voss folkehøyskole. Som var det? På ekstremsport luft. Oi! Det er sikkert mye ekstremt. Det er konge. Moro! Så, ja, det er konge, altså. Ja. Og selvfølgelig så er jo det her med ansiktsmimikk og øyekontakt veldig, veldig viktig. Samtidig som man ikke overdriver, for da blir det jo gjerne ubehagelig. Gøy å bare ta seg i dår med noe helt annet. Det er det. I hvert fall det der med å utfordre seg selv. Ja, det er dritmorsomt. Ja. Vær litt spontan, sant? Ja. Ja, elsker det liksom. Spontant er det som er greia. Nå var du sist spontan. Uff, det er altså sist. Eller du kan komme med en god historie der du var spontan. Ok, det siste var liksom jeg var med venninne. Vi bare gikk i gaten, byen og sånt. Vi snakket sånne ting, vi hadde ikke så mye å gjøre. Ja. Og så bare, hva skal vi gjøre? Og så bare, skal vi ikke ta en tattis da? Nei. Jo. Nei. Jo, jeg sverger. Tok du tatovering? Ja, det var bare sånn, hva skal vi gjøre? Så spontant? Ja. Og øyekontakt skal du holde litt lengre enn man tror. Ikke mye, men alltid bitte lenger. Rett før det blir ubehagelig.